skogen og overtalte Janna til å gi opp hevnplanene og gå over på deres side. Men Morganas krig fortsetter. Sibyllas hule. Denne jusen er så herlig. Ja, og endelig kan vi være litt sammen. Dette må feires. Hippa, hippa. Jeg tror det var litt raskt der, Brandon. Hallo, folkens, hvordan går det? Veldig bra, inntil for et øyeblikk siden. Hvorfor er du så kjipe, Margot? Unnskyld, beklager. Bing bang, hvordan står det til? Kjempefint! Hva med deg, Mark? Ja, det går helt lov. I går spilte vi hele dagen lang. Yes, det er så oppvikende. Jeg blir aldri sliten av blåse. Det er helt sant. Musikken har så positiv energi, som både er bra for sjel og for kropp, og mer til. Det er Jason Queen. Kanskje han har nyheter? Jason, så hyggelig å høre fra deg. Ja, fortell alt sammen. Så klart vi kan komme bort nå. På ditt kontor om en halvtime. Ok. Nei, vi holdt ikke på med noe spesielt, vi. Ha det. Ja! Hva med oss? Regnes vi ikke med lenger? Hæ? Jo, Riven, det er bare at, du vet, vi har en viktig avtale. Så, altså... Jeg bare skøyer litt. Unnskyld, jeg er bare så oppspilt. Dette er mitt livssjanse. Jeg vet det, Musa. Lykke til. Det kommer til å bli null stress. For du, alle sammen, alle har masse talent. Tusen takk skal du ha. Du er så utrolig søt. Bravo, Riven. Endelig klarer du å styre sjalusien din. La oss si at jeg gjør så godt jeg kan. Wow, sjekk dette stedet! Gullplater, platinaplater, for ikke å snakke om artistene på disse bildene. Det er helt utrolig! Hyggelig at du liker det. Jeg er sikker på at den veggen snart vil ha et bilde av de seks jentene fra Kos og kjærlighet på seg. Du er alltid så hyggelig, Jason. Men hvorfor inviterte du oss? Jeg vet at dere er bra, men jeg vil finne ut hvor langt dere kan nå. Noen ganger holder det ikke med bare talent. Jeg må vite at dere er innstilt på dette. Så jeg har organisert et talentshow på Fruity Music Bar. Der møter dere andre band som håper på å slå igjennom akkurat som dere. Jeg har snakket med Klaus, eieren. Han har gått med på å holde det der, og jeg tar meg av resten. Hva syns dere om det, jenter? Det høres jo gøy ut. Og vi liker utfordringer. Sant, jenter? Så bra. Da ser jeg dere i kveld, da. Dette blir dødskult. Jeg gleder meg gærmye. Ja, jeg tror vi får høre mye diggbar musikk i kveld. Jason har gjort en glittrende jobb med å organisere allting, da. Så, spent eller? Gjett om! Jason er hypp på å se hvordan vi gjør det live. Og hvordan vi gjør det mot andre band. Ja, yeah, nå har du sjansen. Jo, men talent er ikke nok. Vi trenger noe ekstra. Som et kjapt kurs i sceneopptreden. Så hva venter vi på? La oss bare rulle av gårde! La! Fett! Ja! Ja! Det ser ut som Stella har det trivelig, gjør det ikke det? Selvfølgelig, hun opplever det hun har drømt om, og du er glad på hennes vegne, ikke sant? Thank you.
Jentutter, tar du fra toppen, eller? Unnskyld oss et øyeblikk. Snart tilbake. Trollmennene av den sorte sirkel. Jeg trodde dere var borte for godt. Vil dere ha mer bunker? Nei, Roxy. Vi kommer ikke for å slåss. Den hvite sirkelen har tappet oss fullstendig for kreftene våre. Hvorfor kom dere tilbake, da? Hva vil dere? Vi overgir oss til dere og bekjenner alle våre forbrytelser. Vi er villige til å følge deres avgjørelser i bytte mot deres beskyttelse. Beskyttelse? Mot hvem? Mot Morgana og hennes hevnerfeer. Dere befridde dem, og nå vil de hevne seg på oss. Etter vårt siste møte ble vi nødt til å flykte for livet. Duman klarte seg bare så vidt. Jeg tror vi har et seriøst problem. La oss snakke om det på et sikrere sted. Ålvings, hør. Jeg vet at trollmennene har vært våre fiender, men jeg tror det er håp. Folk har begynt å tro på ferien, og det finnes mye positiv energi. Ja, og den energien, den svekker oss mer og mer. Vi er ikke fejegere lenger. Vi gir avkall på våre krefter og overgir den sorte sirkel til dere. Ikke vær redd. Alle våre krefter ligger i denne sirkelen. Ta den, og se til at den bare vil føre til godt. Gi den til Morgana. Det vil overbevise henne om at vi har overgitt oss. Men hva skal vi gjøre med dem nå? Når du trenger svar på et spørsmål, er det bare å slå opp i Fenes bok. Her er det. Hæ? Sibylla, rettferdighetens fe. Hun vil kunne hjelpe oss, vet du. Hun er befridd fra Tirnanogøya og bor nå i Italia. I en hule i fjellene som bærer hennes navn. Hun er en skikkelig kraftfull fe. Sibylla hater oss, sånn som alle andre feer gjør. Ifølge boka avviser hun aldri noen som kommer til hulen hennes i god hensikt. Så jeg ser ikke at det er noe problem. Men for å komme til hulen må du først bestå noen svært vanskelige prøver. De klarer vi. De eteriske feene ga oss hjertets gave. Dere har gjort god nytte av skjebnens første gave. Visdommens gave. Med den gaven fikk dere hjulpet Diana i å stille sin hevntørst. Vi har alt det motet vi trenger. Ja vel, når skal vi dra? Nå, Winx, believe it. Believe it, tro at det skjer. Det er lettest du virkelig tror på det. Og så, teleportvinger. Hva med kveldens show? Er vi tilbake tidsnok? Vi er nødt til å være der tidsnok. Slapp av. Her er vi. Nå må vi unngå å tiltrekke oss oppmerksomhet. Det er på tide å kle seg litt mer passende. Se! Der borte! Hvem er de? Hæ? Heisan, skjer det? Det der er panfeene, Sibyllas trofaste hjelpere. De er så pene. Ja, de er det, og de forsvarer adkomsten til hulen. Husker du de prøvene jeg nevnte tidligere? De begynner snart. Søstre, det er trollmennene av den sorte sirkel! Det var svært høflig. Ikke presenterer dem seg, og så stikker de av. Nei, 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 nei. Takk, Bloom. Perfekt timing, Roxy. Du er en smart ung fe. De er dratt. Vi
kan fortsette. Vi holdt hodet galt, takket være hjertets gave. Evna deres imponerer oss gang på gang, oss jenter. Det må være Sibyllas hule. Jeg kan føle stor fare. Det blir ikke lett å fullføre, men vi er nødt til å prøve. Tror dere virkelig at den brua er trygg nok? Jeg føler en sterk magisk energi. Vi kan ikke transformere hvor mye vi enn vil. Kom nå, vi går. Vi trenger ikke være redde. Vi har hjertets gave. Jeg synes forsiktighetens gave ville passet bedre, Blum. Jeg liker ikke den lyden. Var det en spøkelsesfisk, eller? Spøkelser lager ikke sånne bølger. Forsiktig, nå kommer den igjen. Du var så modig. Takket være hjertets gave. Når bakken blir borte under beina, er den kjekk og haget. Hei. Unnskyld. Klaus, dette kommer til å bli en toppkveld. Hvor er jentene, Andy? Unnskyld! Pass opp, da! Unnskyld! Jeg tror jentene øver fortsatt, ja. Imens kan jo vi spille. Vi er klare. Du er den jeg vil ha. Jeg vet det er deg. Tror du de kommer tilbake tidsnok, eller? Du kjenner Musa. Dette er den store sjanse. Hun vil aldri gå glipp av den. Hei, se hvor du går, da! Se på deg selv som heldig. Du var borte i en stjerne. Hva var det du sa? Følg med hva som skjer på scenen, dude, så skjønner du hva jeg snakker om. Takk! Tusen takk, folkens! Riktig bra amatørband. Nå skal stjernelaget vise hvordan det gjøres. Hvem er de der, da? Fire duster som tror de er stjerner. Hva gjør vi nå? Jeg ser ikke noe ringklokke her, liksom. Vi bør ta en magisk analyse av døren først. La meg sjofe litt på den. Hodet mitt! Jeg er dronning Morgana. Jeg vet hvem du er. Du overrasket meg. Det var bare det. Dere fikk tilbud om allianse og avslo, og ved å hjelpe trollmennene hindrer dere mitt æren. Vær så snill. Slutt å tenke på gjengjeld. Det kan jeg ikke. Men du kan fortsatt gå med meg. Du står mitt hjerte nær mer enn du noen gang vil forstå, men det er noe du må gi meg. Du må gi meg din tillit. Vær nøye med ditt valg, for Winks skjebne avhenger av deg. Blum sier at det er håp for menneskeheten. Kanskje det finnes håp for trollmennene også? De vil aldri angre på det de har gjort. Du gjør en stor feil.
liten gave fra Morgana. Eller en av de prøvene vi må gjennom. Se, porten er åpen! Alt mulig, baby, alt handler om deg. Du er den beste for evig og alltid. Jentene er seine, vi må vinne tid. Hæ? Det er ikke flere grupper som skal delta her, liksom. Du tar feil. Bare gi meg et minutt. Nå, har dere hørt noe? Nei, men jeg trenger hjelpen din med et triks. Og nå, gi en stor applaus til neste gruppe. Det er en gjeng tøffe kiser. Ta godt imot spesialistene! Hæ? Husk at vi gjør dette for jentene våre. Fullt trøkk nå, gutter! Jeg har ingen svar, ikke noe fornuft. Men alt jeg vil nå er å tjene din duft. Kom nærmere. Dere har oppført dere bra mot hevnens feer. De kan ikke godta at dere beskytter trollmennene som sperret dem inne. Hvorfor tar du oss så godt imot nå, Sibylla? Vi måtte gjennom harde prøver for å komme hit. Det finnes ingen prøver for den som har gode hensikter i sitt hjerte. Men hvorfor beskytte trollmennene? De ba om beskyttelse, Sibylla. Og du vet hvor hellig en slik bønn er. Sant. Og jeg mener at ingen fe noen gang må velge hevnens vei. Selv ikke Morgana. Dere har gjort det rette, og de eteriske feene var fornøyd da de så dere i aksjon. Dere forsvarte deres gamle fiender uten å frykte deres eget liv. Det viste oss at skjebens gaver er i gode hender. Takk, eteriske feer. Uten hjertets gave hadde vi ikke vært her nå. Takk, ikke oss, Bloom. Dere har fortsatt modets kraft i dere. Dere kan takke dere selv for at dere kom frem. Hæ? Hva mener du? Jeg synes jeg var modig, og så var jeg det ikke. Hjertets gave er der for dere når dere må ta et vanskelig valg. Og når dere møter stor fare, bruk den vel, Winx. Det betyr at det verste gjenstår. Da skal jeg, Sibylla, rettferdighetens fe, ta imot trollmennene av den sorte sirkel. De får vente her på en rettferdig dom over sine liv. Sibylla, det har vært sær hyggelig å treffe deg. Men nå, vel... Må dere dra. Jeg vet det. Jeg merker hastverk i ditt hjerte. Farvel, kjære feer. Jeg har ingen svar, ikke noe fornuft. Men alt jeg vil nå er å kjenne din duft. Spesialisten Egil. De er bedre som kelnere. Hvem er det? Jeg vet ikke, men de låter bra. Du er den beste dessert. Skjøtt deg da! Du er den beste som kirsebær. Å nei! Vi klarte det! Hei, dere der! Prøver dere å være bedre enn oss, eller? Det er lett å være gode musikere når man bruker magi i stedet for talent. Det er ikke sånn som du tror. Dere trengte mer tid. Og det ga vi dere. Det var Rivens idé, Musa. Og han gjorde det for å hjelpe dere. Og nå er det deres tur. Kom igjen, Musa. Ok, folkens! Er dere klare til å gå fra konseptene? Stå på, jenter! Vi har en fri dag. Hva skal vi finne på nå? Du
Unnskyld at jeg forstyrrer, men forretninger kan ikke vente. Publikum er fra seg. Knallbra, jenter! Det er utrolig! Det er utrolig! Men det er sant, Musa. Skip ahoy, mine damer og herrer. Takk skal dere ha for all applausen, men vi er nesten nødt til å utrope en offisiell vinner. Mine damer og herrer, her er de liksom de 6 Pet Shop Girls! Det går! Hei, Sam. Bedre lykke neste gang, ja. Dere vant. Her er platekontrakten deres. Jeg fatter ikke at det faktisk skjer! Rikdom og berømmelse! Rett rundt hjørnet! I neste episode, et iskaldt eventyr venter Roxy og Winx, som blir nødt til å hanskes med Aurora. Polarfeen, en ny skjebnens gave, hjelper jentene å seire igjen ved å varme Auroras kalde hjerte.